I denne videoen skal vi se nærmere på et bilde. Målet er å beskrive dette bildet her. Og jeg har da skrevet navn på en del av substantivene som man ser på bildet. Jeg har også skrevet en del verb som man kan bruke. Og til slutt så får vi en hel tekst. Denne videoen kan hjelpe deg med å bestå BA2B1-prøven, både muntlig og skriftlig. Så dette bildet har tidligere kommet på norskprøven. På dette bildet så ser vi nok en familie, men vi begynner helt her ytterst. Vi har en gitar, og det mor og sønn sitter på, det er en lenestol. Du må dra i den lenestol, fordi verbet å lene seg betyr to lean on something. Så hvis det er en vegg, og jeg støtter meg til den veggen, så lener jeg meg på veggen. Vi kommer tilbake til verbet. Men mor og sønn sitter på en lenestol, men far sitter da på sofa. Så vi går tilbake. Her dere, vi ser at vi hadde jo en gitar, en lenestol, vi har et bord, og for å være mer spesifikk, så kaller vi sånn et bord i stua foran sofaen for salongbord. På salongbordet har vi et sjakkbrett. Vi har ei pute, så du kan si puta, eller en pute, puten. Litt grammatikk nå, dere. Alt som er feminin, ei, kan du også si en. Så du kan si en bok eller ei bok. En pute eller ei pute. Her har vi et bur, og det er da et fuglebur. I buret har vi en papegøye, altså den fuglen som kan snakke. Vi har en TV-benk. Mange kan bli fristet å kalle dette her for et skap, men det er en benk for TV. Da kaller du det for TV-benk. Vi har også en TV, og det norske ordet for en TV er egentlig fjernsyn. Fjern betyr langt, og syn er altså det vi ser med. Vi bruker øyne, og verbet er å se. Substantivet er et syn, fjernsyn. Så tenker jeg at mor har en fjernkontroll på fanget her. Det vi bruker til å kontrollere TV-en. Vi har ett teppe. Legg merke til at det er ett. Og så har vi en hund på teppet. Vi har et bilde eller et maleri. Vi har flere bilder, men det er i hvert fall ett bilde og et maleri som vi da må bøye, og så har vi en vegg, eller vi har flere vegger, og det vi har her er lampe, men vegglampe. Og da imponerer du sensor når du sier at jeg ser to vegglamper på veggen. Så har vi en peis inni peisen, det vi ser inni der, det er ikke brann, men det er et bål. Så når vi lager, når vi tenner, så vi så får vi brann, så heter det egentlig et bål. Bål, bålet. Vi har ei dame som kan være en mor her, vi har en mann som er en far her, vi har et barn som er en ungdom, og det kan være da familiens sønn. Under her så kan det være et blad, magazine. Det kan være også en avis og ei bok under der. Vi har, av det vi har av klær, er en genser, et skjørt, en strømpebukse, en tøffel. Vi bruker den alltid i flertallsform for tøfler, og det er det vi har her. Både far og mor har på seg tøfler, sånn innesko som vi har på oss for å være varm på beina. Så har vi også en skjorte, det er det far har på seg, og sønnen. Far har på seg en brille, men vi kaller det ofte for briller, og gutten har en øretelefon i ørene. Så det er substantivene vi trenger her for å kunne snakke om bildet. Så kommer verbene.
Som jeg sa, å lene seg, det betyr to lean on something, og den er refleksivt. Så jeg lener meg sånn på veggen, men når jeg sitter i en stol, så lener jeg meg. Nå lener jeg meg tilbake i stolen. Verbet å henge trenger du for å snakke om bildene på veggen. Og så har vi å stå, for det er det vi bruker. TV-en står, og hunden ligger, og hele familien slapper av, og hunden eller mor, eller det er flere her som hviler, hviler, to rest, og sove, det er det kanskje hunden gjør, og brenne er vel verbet for et bål. Så har vi å lyse, det er det lampene gjør, å lese, å høre, og se. Og bruk verbene i presens når du beskriver et bilde. Og, ikke sant? Sønnen lener seg tilbake. Bildene henger på veggen. Og det står et bord. Men bare for å ha det litt moro, så har jeg lyst til å gi dere noen av de uregelmessige verbene i preteritum og presens perfektum. Å henge, men i går hang, har hengt. Å stå, står, i går sto, har stått. Å ligge, i går lå, har ligget. Så der har vi de uregelmessige. Å se, i går så, har sett. Det er da verbene, og her er et forslag til hvordan man kan skrive eller snakke om dette bildet. På bildet, begynn alltid, si på bildet ser jeg. På bildet ser jeg en familie som sitter i stua og slapper av sammen. Så begynn ovenifra, begynn generelt. Mor ser litt sliten ut, hun ser på TV. Hun har hånden sin på magen og en fjernkontroll på fanget. På fanget ditt er det du har på beina. Så du kan si til et barn, kom og sett deg på fanget mitt. Far sitter tvers over, altså rett over, ikke ved siden av, men tvers over mor på sofaen. Hun leser avisen. Hun har på seg lesebriller. Gutten deres, som er en ungdom, sitter i den andre lenestolen. Han har lent seg godt tilbake i den. Så han har lent seg godt tilbake. Du kan lære deg dette begrepet. Å lene seg godt tilbake i en stol eller på en sofa. Så han har lent seg godt tilbake i den og ser på mobiltelefonen. Han har øretelefon på og hører på musikk. Det kan hende når du tror at det kan være det, det kan skje, det kan være, det kan hende at han er på sosiale medier. Det ligger en hund på teppet. Du kan bruke sånne dekonstruksjoner. Det ligger en hund på et teppe, et grønt stripete teppe. Foran peisen og sover. Hunden sover. Det henger, så her har vi flere D-setninger. Det henger flere bilder på veggene. I tillegg ser jeg et fuglebur med en papegøye i det. Fordi det er et bur, så må du si det og ikke den. Så har vi litt sånn forslag til adjektiv å beskrive menneskene her. Så mor har på seg en blå genser. Et brunt, husk at du må ha på T, for det er et brunt skjørt. Rødbrune, du kan bruke, lage et adjektiv av to farger på den måten der. Rødbrune strømper. Rødbrune, jeg setter på en E, fordi strømper er flertallsform, og strømper er da det mor har på seg der. Strømper, og de er faktisk rødbrune, hvis du har lagt merke til det. Så, og tøfler, og det er også rødbrune tøfler, fordi tøfler er flertallsform, adjektivet må bøyes.
Hun har svart, kort hår. Ungdommen har på seg en brun bukse og en grønn skjorte. Han har også kort, mørkt hår, for hår er intet kjønn. Far har på seg grå bukse, har på seg en grå bukse, hvit skjorte og brune lesebriller. Sett på den én, fordi lesebriller er flertallsform. Hunden ligger på et grønt, stripete teppe. Grønt fordi det er ett. Papegøyen er fargerik. Et veldig fint adjektiv om noe som har mange forskjellige farger. Fargerik, fargerikt i intet kjønn og fargerike i flertallsform. Og er i et gult bur, for det er ett bur. I peisen ser jeg et fint bål. Alt i alt ser vi en familie på en ettermiddag eller kveld som sitter i stua og slapper av sammen. Sånn kan man snakke om dette bildet eller skrive om dette bildet. Jeg håper at denne videoen har vært til hjelp, at du har lært flere ord og noe grammatikk. Ha en strålende dag videre.